God kraft eller buljong er uunnværlig når du skal lage de klassiske sausene, og spiller dessuten en betydelig rolle i mange andre sauser, supper på et moderne kjøkken. Siden kraften er så viktig, bør den kokes med omhu. Kraften er selve grunnlaget for sausen, og kvaliteten på kraften avgjør hvor vellykket sausen blir. For meg her har jeg oksekraft, demi-glace som er redusert oksekraft, og en rødvinsaus som er basert på oksekraft. Og nå skal jeg vise dere hvordan vi lager en oksekraft. Jeg bruker omtrent 3 kilo oksebein med rester av kjøtt på. Du kan også bruke litt oksehale i kraften. 100 gram gulerod, 100 gram sellerirod, 50 gram kepaløg, 50 gram purløg, 1 stangselleristilk og 1 spiseskje tomatpuré. Jeg begynner med å sette oksebeina i ovnen på 180 grader. Så grovhakker jeg grønnsakene. Og blande inn tomatpuréen. Det er viktig å vende oksebeinene for å få en jevn blanding. Når oksebeinene nesten er ferdig brunet etter 40-50 minutter, tilsetter jeg grønnsakene og setter blandingen tilbake igjen i ovnen, til grønnsakene har blitt lett karamelliserte. Så heller du av fettet. Det er mye god smak igjen i langpanna. Her har jeg litt vann i bånd og lar det koke ut i ovnen i et par minutter. Fyll vann til det dekker og lar det koke opp over sterk varme. Så fort det koker, reduserer jeg varmen og skummer av fettet. Så skal altså dette her koke i 7 timer før jeg siler av. Kraften skal kjøles raskt ned for å holde seg klar og fin. Dette kan du også gjøre med å sette kraften i en hurtigkjøler. Det neste vi skal gjøre er å lage en demi-glace. Demi-glace er en kraftreduksjon som gir god, kraftig smak til sauser. For å lage en demi-glace reduserer du den silte kraften med 2/3 over sterk varme. Test med en skje for å se om konsistensen er riktig. Så tykk som dette skal demi-glacen være. Hvis du reduserer demi-glacen til halvparten, vil du ha en glace. Til slutt vil jeg vise dere hvordan du lager en rødvinsaus basert på oksekraft. Til 4 porsjoner rødvinsaus trenger du 40 gram sjalottløk, 8 pepperkorn, 2 spiseskjeer nøytral olje, 2 dl rødvin, 3 dl demi-glace, 1 kvist timian, 1 kvist rosmarin, 30 gram kaldt smør i terninger. Det er viktig at smøret er kaldt og at det er i terninger. I en rødvinsaus skal sjalotten finhakkes. Jeg lar sjalottløken så vidt bli blank før jeg tilsetter pepperkorn og rødvin. Vinen skal reduseres til 2/3. Jeg tilsetter demi-glace, timian og rosmarin, og lar blandingen koke videre i 7 minutter.
rør inn smøret med en skjei. Sånn skal den se ut når den er ferdig. Husk å smake til med salt og nykvernepepper.